Hun Marit fra Narvik er verdensmester i å kaste ball. Nå skal hun hjelpe oss i HRS med å bli verdensmester i å kaste avfall. Når Marit er hjemme, er det for å kose seg med familien. For å holde formen ved like, tar hun på seg jobben som sorteringsansvarlig hjemme. Det er helt korrekt. Som sorteringsansvarlig bruker jeg mye tid på å øve. Samtidig som jeg holder formen ved like. Og når søpla skal sorteres, så arbeider jeg med presisjon. Hvis vi ønsker å bli best i verden på å sortere, kreves det hard jobb. Gevinsten er å kalle seg verdensmester.